Aller først, mens vi venter på statsråden Eilif Flakne, som da er kommunikasjonssjef i Enova. Hva var det mest spennende her? Jeg synes det var tre ulike innlegg som hver på sin måte spilte opp tema for konferansen. Søviknes peker på at vi må huske på klimaet her. Det er vår store utfordring. Nils Kristian Nakstad kommer og sier at vi trenger pionerånden for virkelig å takle den utfordringen. Og så kommer Kristin Halvorsen og sier at dette her er alvorlig, og kommer med fakta og tall inn mot det. Nå står de her, vi slipper dem inn. Vær så god. Velkommen her i Enova TV, Terje Søviknes. Vi må starte litt der du startet. Du må ta og plukke opp mikrofonen her også, så vi hører deg. Du startet i hjemkommunen, Osøyri og Oceana. For dette her var du stolt av. Ja, jeg synes det er veldig spennende når man kan ta konkrete prosjekt og vise at man har bidratt til faktisk å ta energikutt i vårt tilfelle da, og være med på å synliggjøre hvordan man kan ta et byggeprosjekt i offentlig regi. Ganske traust å bygge et kulturhus, men gjøre litt mer ut av det og knuse noen myter også i en FAP-kommune om at vi da faktisk tar klima på alvor. Ja, jeg har vært der, ja. Det er helt fantastisk, men det her viser jo da hva man kan få til. Hva har du vært opptatt av i forhold til miljø- og klimautfordringer i din kommune? Vi har i alle nye prosjekt sagt at energi og klima skal være et viktig perspektiv. Det skal være en av hovedsatsingene. Nå holder vi på å bygge ny sykehjem med inndørs tropisk hage, og da skal vi selvfølgelig ha varme fra grunn og bore oss ned og hente det. Tilsvarende har vi gjort på skolesiden, og akkurat nå holder vi også på å hente støtte til et nytt stort prosjekt i Os kommune fra Enova, der vi skal drive en stor områdeutvikling av et nytt næringsområde, Lyseparken, med omkringliggende og store boligfelt. Og der har vi nettopp fått tilsagn om å få med oss da Enova på laget, og vi har Siemens med oss for å utvikle en helt ny, spennende totalløsning for teknologi, energiløsninger og annen infrastruktur i dette næringsområdet. Ja, for du har jo sagt tidligere at det har vært for mye tull i denne klimadebatten. Det har vært for mye småputtel. Ja, det har vært litt mye puttel, synes jeg. Vi blir så raskt i den norske debatten fanget i sånne små ting, mens det er faktisk store grunnleggende teknologiutviklingsprosjekt vi må satse på. Vi må ha store sprang som kan bidra til at vi på sikt klarer å nå klimamålene våre. Og så er det som jeg var inne på i innlegget. Hvor alvorlige er disse klimautfordringene? De skal vi ta på største alvor. Jeg er tilhenger av førevareprinsippet. Så går det en diskusjon om hvor mye er menneskeskapt og hvor mye er naturlige variasjoner. Men jeg mener vi må ta det på største alvor og være førevar. Og det legger jo også FAP Høyre-regjeringen opp til og har lagt frem ambisjøse mål for det vi skal bidra med inn mot Parisavtalen. Og nå kommer det både en ny klimalov og det kommer en ny klimamelding denne våren, som vil sette ytterligere søkelys på de utfordringene vi har. Ok, og så er du ganske sånn klar og tydelig i forhold til den gjengen som er her, og som da står og... Det er jo her mulighetene ligger. Ja, men... fantastisk fokus også på pionerånden, som jeg tror er viktig. For vi skal jobbe langs to akser, tenker jeg. Det ene er de små stegene med gradvis utvikling og ta ut alle potensialer vi kan underveis. Men så må vi jo ha noen store teknologisprang for at vi skal lykkes over tid og faktisk nå disse målene. For denne teknologiutviklingen, det utfordrer du denne salen på, ikke sant? Ja, jeg er ukuelig teknologioptimist. Nå var Kristin Halvorsen klimaoptimist, så får jeg være teknologioptimist, fordi teknologien er det som kan faktisk gjøre dette mulig. Ja. Du får slenge deg med her, Nils Kristian Nakstad, administrerende direktør i Enova. Det var en fantastisk spennende tale du holdt, et innlegg. Den narrative krisen, fortell. Ja, vi tror historien, vi vet at historien inspirerer. Vi vet at mennesker lar seg inspirere av andre mennesker, inspirere av hva som er oppnådd, og inspirere av det felles drømmen. Og det å formidle det på en god måte som skaper håp, skaper tro, langt mer enn et urealistisk mål, vil jeg si, om at det vi skal plutselig komme på nå i morgen, som erstatter den enorme verdiskapningen som olje og norsk offshorevirksomhet har skapt for oss. Men det er mye mer, og sånn som statsråden var inne på, et eksempel på den teknologiutviklingen og kunnskapen som vi har fått frem der, som er nyttig for vår felles fremtid på samme måte.
Så historiefortelling og lar oss begeistre over det som vi har skapt og skal skape viktig for oss. Men det jo lett å si da, ta litt økt risiko, men så du jo inne på dette her at du kan ikke drive med røde tall I den businessen mange av disse her kommer fra. Nei, over tid så kan man ikke drive med røde tall. Den grønne omstillingen må baseres på lønnsomhet, og vi skal skape nye verdier, nye arbeidsplasser, nye bedrifter som følger ut av denne omstillingen. Men for å få det til, så det risiko. Og da vi avhengig av privat risikovillig kapital, men vi også avhengig av at vi bruker noen ressurser fra fellesskapet, som for eksempel da vi gjør gjennom Enova, til å ta ned risiko og bidra til at faktisk prosjekt får gå løpe fra helt tidlig fase, idé, pilot, uttesting og via da markedsimplementering for de teknologiene som man faktisk lykkes med. Det statsråden gir uttrykk for her klokt og bygger jo på erfaring og praktisk erfaring fra Os kommune som, og med gode eksempler. Det som også statsråden har formidlet til oss at, at vi må også dyrke den som gjør feil. For der ligger det mye kunnskap, og det betyr at vi må få opp det vågemotet som gjør at noen feiler. Og det åpner denne nye avtalen for, at dere kan øke risiko? Risiko tidligere, og da hvis vi tar den tidlig nok, så blir ikke fallhøyden så stor. Da går vi trinn for trinn, selv I de store teknologiene. Og jeg har alltid sagt at når man jobber I næringslivet eller I det offentlige, eller hvor hen det måtte være, så må vi dyrke de som vil noe og løfte fram entusiasmen for nye ideer. Og så må vi akseptere da at vi mislykkes en gang iblant. Har vi 10 gode ideer, 10 gode prosjekt og lykkes med 8, 9 av de, så må vi akseptere at 1 eller 2 går fløyten. Og ikke henge oss opp I og liksom skulle ta de som da tilfeldigvis har bommet. Hvis 8 prosjekt lykkes og 2 mislykkes, så har vi likevel gjort en kjempejobb. Men nå det ikke noen tvil om hvilket parti du kommer fra der I Søviknes, og da Enova med videre I dette landskapet, det statlige bidraget ønsker jo egentlig ikke du. Hvordan ser du for deg det I året som jo, kommer? Jo, der noen sånne myter der ute, vet du, om Fremskrittspartiet, og dette jo en av de du presenterer nå, at ikke vi villige til å bruke av fellesskapets ressurser til å være med og stimulere. Det vi. Det har vi gjort I mange ulike sammenhenger, har vært med og bidratt fra fellesskapet, fordi det viktig for å utløse en gevinst I andre enden. Og det som mitt hovedpoeng, det at vi må være veldig tydelige på at man kan ikke basere seg på at man skal ha subsidier over tid. Det viktige å gå inn på et gitt tidspunkt som kan bidra til at faktisk et prosjekt, en teknologiutvikling, lykkes. Og så må den store grønne omstillingen over tid være bærekraftig. Vi kan ikke ha røde tall på bunnlinja. Når vi kommer til 2030 eller 2050, da har vi mislykkes. Ok, beroliget Nakstad? Ja, det veldig beroligende, og så har jeg aldri vært urolig heller. Nei. Fordi at hele Enovas virksomhet gjennom 16-17 år nå har en bred politisk ryggdekning. Og så det et virkemiddel som skal være en gullrot I en markedsutvikling, og dermed så møter vi også de politiske retningen som statsråden gir uttrykk for her. Og det som hånd I hanske for et virkemiddel som skal være spydspissen I et marked, så følger resten etter når det her har satt seg. Tusen takk for praten. Da skal dere få lov til å gå på pressekonferanse. Da skal vi se om det slippes noen nyheter og noen bomber der. Kristin Halvorsen skal få lov til å komme inn her I Enova TV, vårt studio her I foajeen. Velkommen, Kristin Halvorsen, som da altså leder I Cicero, direktør I Cicero. Og ja, nå forsvant gutteklubben grei ut herfra. Hva synes du om det du hørte fra Søviknes I dag? Jo, jeg synes at han på en veldig fin måte ser hva Enova holder på med og har ambisjoner for at man skal være en viktig aktør I å hjelpe fram alle de miljøvennlige investeringene, klimavennlige investeringene vi trenger fremover. Så jeg føler meg veldig trygg på at det kommer til å fortsette å bli satset på. Ja, det hørtes ut som du hadde lagt bort den gamle partihaten, men altså teknologiutvikling som eksportartikkel, tror du på det, eller det bare noen sånne fine ord? Nei, det jo det som som vi må få en mye større bevissthet rundt fremover, hvilke muligheter som klimaendringene og overgangen til et lavutslippssamfunn betyr for oss. Og hvis ikke vi liksom på der, så kommer toget til å gå fra oss, for det skjer så mye spennende nå rundt omkring I verden. Og veldig mye av det handler om, kanskje teknologiene egentlig, de finnes allerede, de teknologiene vi trenger for å komme fra et fossilt til et fornybart samfunn.
Så de, i like stor grad, hvordan det du markedsfører dem? Hvordan det du får folk til å etterspørre dem? Mye av klimaendringene sitter egentlig mellom ørene på oss, og ikke teknologien. Nakstad snakker jo om dette her, denne narrative krisen. Har vi ikke skjønt hva dette her dreier seg om? Jeg opplever vel at I den tida som CICERO har holdt på med klimaforskning, som nå mer enn 25 år, så har jo dagsorden endret seg veldig fra å dreie seg om skjer de egentlig, og de menneskeskapt, til ja, det ikke noe mer å diskutere. Hva gjør vi nå for å komme til lavutslippssamfunnet? Og det kanskje som ikke sant, alle stritter jo litt imot med å forandre seg. Men og jeg tenker at folk tenker at ja, hvis vi bare fortsetter sånn som nå, det det tryggeste. Men å fortsette sånn som nå, det det mest utrygge vi kan gjøre. Og hvis vi gjør det, så varmer vi opp kloden med 4 grader, og da svarer naturen på måter som vi ikke overskuer. Vi kommer til å bruke masse penger og ha store ekstremhendelser knyttet til det, som både dyrt og som truer folk. Så det jo mot det lavutslippssamfunnet som også dreier seg om å sikre det gode liv. Og I veldig stor grad handler det om vi må bytte ut fossil med fornybar. På alle områder. Ja, og du sa det jo selv der inne, at du skulle gjøre det litt sexy, ikke sant? Men hvis du skal si da, hva status I Norge, Kristin Halvorsen? Status I Norge at vi har en betydelig utfordring I å klare å få våre egne utslipp ned. Nå skal jo vi være en del av EUs klimapolitikk fremover. Vi et kvotesystem som tar industrien og oljesektoren, men på transportområdet har det skjedd utrolig mye spennende. Norge jo faktisk et slags laboratorium for elbiler. En tredjedel av elbilene I Europa selges I Norge. De store bilprodusentene følger med på det norske markedet. Hvor billig mobilen blir, hvor lang må rekkevidden være på batterier før man kjøper en elbil som første bil. Så der har vi virkelig bidratt til en stor utvikling. Så på transportsektoren kommer det til å skje veldig mye spennende. Kan vi få den batteriproduksjonen til Norge også? Ja, det jo en ting I forhold til næringsutvikling. Men det jeg tror kommer til å skje, ikke sant? Nå har vi jo konsentrert oss veldig mye om å kunne fortsette å leve som vi gjør, men med mer miljøvennlige løsninger. Men jeg tror vi kommer til å tenke helt annerledes rundt transport fremover. Altså alle... I snitt står den norske biler stille 95% av døgnets tid. Jeg tror at vi kommer til å se veldig mye mer bildelingsordninger, veldig mye mer interaksjon mellom kollektivtrafikk og førerløs transport. Så man kommer til å gjøre livet mye lettere å leve, rett og slett. Det får vi håpe. Det blir spennende. Tusen takk for praten, Kristin Halvorsen. Du skal få lov til å mingle sammen med de 700-800 andre som her. Vi skal nå få vi skal få Gunnar Rokstad inn her nå, som da skal få lov til å kommentere det han har hørt og sett. Kommentator I Adresseavisen. Ja, hva synes du om det statsråden kom med da? Jeg tror klimadebatten veldig godt av å høre faktisk en statsråd som sier at det grønne skiftet forutsetter at bedrifter kan tjene penger. Det helt selvsagt, men jeg tror likevel det ganske overraskende for mange. For jeg tror nok at det mange som innbilder seg at dette skal skje ved statlige subsidier. Det skal det også, men først og fremst skal det skje ved at det bedriften som ser at det ligger faktisk forretningsmuligheter I et grønt skifte. De jo her for å se lønnsomheten I dette her. Ja, visst det. Som de motiverer seg. Ok, men nå skal du sitte straks og etter hvert da komme deg hjem og skrive en fyndig og hardslående kommentar etter det du da har hørt på dag 1 av Enova-konferansen. Hva kommer du til å legge vekt på? Jeg tror kanskje det med det som statsråden sier, jeg tror kanskje jeg skal, det noe av det som jeg synes var mest interessant av det som jeg hørte inn her nå. Det synes jeg faktisk et interessant poeng. Da. Ja, det kan skjes på som selvsagt at bedrifter skal tjene penger, men det faktisk en helt grunnleggende forutsetning som jeg tror mange ikke helt forstår. Da. Ja, vi må jo, og vi hørte jo da hans brennende engasjement I forhold til kommunen, hvor han har sittet I mange år som ordfører I Os, så han brenner jo for å få til et eller annet, tydeligvis. Mm. Det gjør han. Nakstad, direktøren I Enova, flammende innlegg. Ja, og der synes jeg jo det tankevekkende, også for meg som journalist, det han sier om at vi har til nå snakket om det grønne skiftet på en måte som gjør at folk kanskje ikke forstår at det angår dem selv.
Der tror jeg han har et viktig poeng. Det tror jeg vi har gjort. For der tror jeg det blant annet krasjer med noen dypt menneskelige hensyn, der vi helst vil at ting skal være sånn som de er, for det enklest for oss. Og til nå så har det grønne skiftet vært mye ord, og for mange lite handling. Mm. Han drar jo inn Roald Amundsen her, og han snakker om, om fiskeoppdrettere og en sjark som elektrisk og så videre. Så det, det litt sånn historiefortelling dette her, for å få folk til å rett og slett forstå hva det dreier seg om. Lykkes han med det? Ja da, og det viktig å finne historien av det, men det handler også i veldig stor grad fremover så kommer det til å handle om folks hverdag, om hvordan folk kommer seg til og fra jobben for eksempel. Og er det en ting som folk ikke liker, så er det politikere og byråkrater som forteller dem at du skal ikke gjøre A, du skal i stedet gjøre B, og du skal i tillegg betale mer for det. Så her er det noen ganske dyptgripende utfordringer, som også vil koste massevis av penger. Og det handler ikke bare om penger, det handler om holdninger som også skal snus. Nå skal jeg gi deg amnesti her, så du skal få lov til å være frekk. Du jo en kritisk aviskommentator. Var det noe du ikke hørte? Var det noe som ikke godt nok på Enova-konferansen? Nei, jeg skal være ganske snill i dag og si at jeg synes det her var veldig ordentlig fra alle de tre som har hørt noe. Godt. Takk for det, Gunnar Okstad, som da kommentator i Adresseavisen. Og nå skal vi få inn Lene Mostu her, som direktør i Energi 21. Velkommen hit. Ja, nå har du fått hørt tre spennende innlegg. Hva din oppsummering så langt? Jeg synes det var veldig bra innlegg. Mye dybde og god budskap. Statsråden han spilte på verdiskapning og forsyningssikkerhet og mulighetene for Norge til å nå våre klima- og energimål. Jeg synes han trakk frem veldig godt dette med kompetanseflyt mellom sektorer og hvilke virkemidler vi har for å komme dit vi vil. Og Nakstad spilte på pinerånden, som han synes kanskje savnet litt, og at vi må bli mer opptatt av å tørre å tro på oss selv og være kanskje tøffere. Mm. og ta sjanser, som jeg synes veldig bra. Og så det jo kjempefint at Enova har fått så gode virkemidler som de har, så at de kan få teknologiene fram til markedet, og at man kan dekke opp hele innovasjonskjeden. Og Kristin Halvorsen pekte på et kjempeviktig punkt, som gikk på det med å skaffe kapital til teknologiutviklingsprosjekter. Og så det jo gledelig å høre at finansbransjen har blitt mer, eller finner det klimavennlige energiteknologiområdet mer attraktivt. Nå, også snakket, var det mye snakk om økt risiko, og da det sikkert mange her som tenker, ja, det lett å si det, så lenge man ikke betaler denne regningen selv, men og dette med å finne lønnsomheten i prosjektene, og det skal være sorte tall og ikke røde tall, men nå åpnes det jo opp for at man da, at Enova kan få lov til å støtte prosjekter også, som mer risikofylte enn tidligere. Hva tenker du om det? Jeg synes det veldig bra for en viss periode. Det viktigste selvfølgelig at man tjener penger på prosjektene. Men så det sånn at det veldig mange av de teknologiene som befinner seg i det klimavennlige energiteknologiområdet har umodne markeder. Så det betyr jo at man nødt til å hjelpe det litt i starten og da subsidiere, selv om ikke det den beste løsning på sikt. Da. Så jeg synes det veldig bra. Var det noe du ikke hørte her nå i den første timen? Statsråden tok opp dette med forskning som viktig. Jeg skulle gjerne hørt Enova snakket mer om det. Kristin Halvorsen hadde en annen vinkling, men jeg synes det veldig viktig at man tenker på hele innovasjonskjeden og det løpet, at forskning og kunnskapsutvikling veldig viktig. Også kanskje enda mer på det å spille på synergier mellom sektorer og samspill mellom ulike etater. Mm. Nå var jo dette statsrådens debut da i Enova sammenheng. Hva tenker du om blir han en bra statsråd i forhold til dette som du jobber med? Jeg synes talen var veldig bra fordi han fikk fram hele helheten når det gjelder utfordringer i energisystemet. Han var både inne på energieffektive løsninger i industrien selvfølgelig, som veldig aktuelt for Enova, men også det med energisystemet og at vi må spille på Norges fantastiske utgangspunkt med vår teknologi- og kompetansebase og industriell erfaring, så jeg synes det var veldig bra. Mm. Bra, og nå skal du få lov til å gå inn igjen straks. Du har vært der flere ganger. Hva betyr Enova-konferansen som samleplass for deg?
for meg så har det stor betydning, fordi Energi 21 veldig avhengig av innspill fra næringslivet, det arbeidet vi gjør, og her treffer jeg mange aktører, som, og det veldig verdifullt, som jeg kan knytte kontakter med. Og også få høre om spennende prosjekter. Så det veldig bra. Da får du gå ut og møte de andre som på konferansen. Tusen takk, Lene Mostu også, direktør i Energi 21. Og da kommer Eiliv Flaktene tilbake her, som da kommunikasjonssjef fortsatt i Enova. Og ja, nå hadde vi statsråden på besøk, og Nakstad, de fikk prate litt sammen også. Hva synes du? Det var bra. Ja. Enova er jo eid av OED, slik at vi må finne samspill med OED, og det gjør vi. Utmerkt på en utmerket måte. Virket som Nakstad nesten var litt sånn letta over at ja, nå kan vi få lov til å ta litt økt risiko. Ja, fordi at vi har jo tidligere i dag snakket om den avtalen vi har som det styringsverktøyet vi har for de neste 4 årene. Og OED og statsrådene har jo laget den sammen med oss på en slik måte at det gir et veldig nyttig verktøy for det vi ønsker å gjøre. Mm. For vi er veldig en god dialog med markedet. Vi vet hva de ulike markedsaktørene ønsker å ha ut av sine muligheter, og det har vi nå muligheten til. Nå var det to spennende innlegg, og så kommer Kristin Halvorsen, og så det ble nesten mye å ta inn, ikke sant? Det var jo litt sånn urovekkende det hun kom med, og denne 2% da, som vi tenker at det betyr jo ikke så mye, ikke sant? Det er så langt frem dette her. Hva synes du om det, Eilip? Nei, du vet at det å stå der med et budskap om at dette går ikke så bra, det er bestandig vanskelig. Vi vil gjerne høre historier som er god, og som har en lykkelig slutt. Så tror jeg det veldig viktig i en slik sammenheng å også ha med seg den alvorlige siden av det. Ikke bare den inspirasjonssiden og den mer sånn, politiske trygge siden, men også den alvorlige siden av dette, at noe står på spill. Og den rollen fylte hun veldig bra da, at det budskapet hun kom med. Og nå er det da neste tema i plenumssesjonen her nå, er sirkulær økonomi. Hva kan vi vente oss der? 3 gode foredrag. Det kan vente oss. Nøkkelord for sirkulær økonomi er på en måte ressurser i kretsløp. Vi må på en måte bruke ressursene i verden på en ny måte, hvis vi skal klare veien mot lavutslippssamfunnet. Og så får vi 3 foredrag som hver på sin måte tar for seg den problemstillingen. Felix Preston åpner. Han er fra England, London, Chatham House. Og har da en innledning der som blir spennende. De venter ikke på oss, Elif, så nå setter vi over da til plenumsalen, sirkulær økonomi. Da